Nærgående skisser. Av Erling Lereid. Boka inneholder miniportrett av 40 personer i norsk kultur og samfunnsliv. Emma Jens Bjørneboe, Karl Evang, Agnar Mykle, Tarjei Vesaas, Olav A. Hauge, Haldis Moren Vesaas, Jakob Sande, Geir Tveit, Hartvig Kiran, Einar Gerhardsen, Torolf Elster, Kåre Fostervoll, Harald Severud, Marie Takvam, Inger Hagerup, Aslaug Vå, Ola Raknes, Muse Jørgensen, Per Obel, Arne Ljotteggen, Erik Bye, Guttorm Hansen, Arthur Kledbo og Einar Føre. For å lese mer om boken, klikk linken under.